Velkommen til Inside Oslo Børs, Small Caps Radar. Det tirsdag 17. september. Vi går kjapt gjennom de selskapene I dag som fremviser momentum og volym. REC Silicon opp 2,7%, roet seg litt ned. Volumet har ikke roet seg, det 74 millioner mot 19 millioner I 30-dagers snitt. Har kommet opp mot første motstandsbelte som rundt 8,90, og vi ser også at volumvekta snitt kommer inn med 8,70. Trekker jeg inn 15 minutter chartet og tar fra starten av oppgangen, og så summerer jeg opp volumet som mellom dette nivået, altså mellom 7,80 og 7,70 cirka. Den tiåringen der omsatt flest aksjer siden oppgangen startet. Neste nivå ned mot 8-8,10, og så har det kommet inn noe høyt volum som over 8,80, og disse ligger nå under isen. Så det begynner å bli litt topptung. Det I dag omsatt på veien ned omsatt 74 millioner kroner, slik at investorer kan begynne å bli litt sånn smånervøse hvis han skulle falle videre ned, for det kan gjøre aksjen til topptung. Det også underliggende støtte ned mot 7,70 til 8,10 nivå. Ned dit skal nok, hvis han kommer ned dit da, for å si det sånn uten å være helt skråsikker, men kommer ned til dette nivået, så kommer nok en rekyl opp igjen, og så vil nok den kanskje bli kappa rundt 8,80, men drar den gjennom så skal den sannsynligvis videre. Jeg har gitt et kjøpsignal på 7,61, hvor kursmålet nå blitt økt til 10,90. Har allerede steget 48% på få sesjoner, og møter litt mer motstand, ikke noe nevneverdig, men det litt overliggende motstand, men ikke mye. Han kom ganske kjapt ned, og det skaper ikke noen store motstandsbelter. Men den er opp 15% over 50-dagers, eller 15% over 50-dagers snittet også. Har kommet ned I dag, kommer an på hvordan han slutter I dag. Slutter han på positiv note opp mot høyest I dag, så det muligheter for at han kan måke gjennom og gå videre. Det er et momentum case dette her. Slutter den omkring eller lavere, så kan noen investorer begynne å bli litt smånervøse. Slutter den enda svakere enn det han gjør, viser tegn til å gjøre nå, og bare dra videre ned, så vil aksjen være topptung oppe I dette området og bare I dag da, så vil det sikkert gå rundt 80-90 millioner kroner som eller som blir liggende feil. Og det kan sørge for at, og prosentene sitter jo løst. Vi har jo nå en oppgang fra 91 til 85, så det jo noen prosenter som allerede ligger feil. Det er blitt et litt mer interessant case. Jeg har jo masse lenge på at jeg ikke har noe særlig tro på denne nedtrenden før det kommer fundamentale signaler, så får vi se om disse fundamentale signalene som vi nå har fått, om de vil bli fulgt opp. Så jeg anbefaler ikke noe kjøp den sånn som den ligger I dag. Den kan kjapt komme ned. Da skal vi se på den. Skulle man være at han drar rett ned mot 7,40-nivå igjen, så kan det begynne å bli litt nærmere og gi en kortsiktig kjøpsanbefaling, men da kun opp mot 8,80 sannsynligvis. Men det trenger vi ikke å ta beslutningen for nå. Vi må først se hva som skjer, og vi her hver dag, så dette her kommer vi jo til å fange opp. Vi går litt nedover listen her, så det ikke så veldig mange selskaper med høyt initielt volum. Vi har NRC, emisjon, falt betydelig, store ubalanser I aksjen, sentimentet negativt. Greit, han går opp 16%, men det høy risiko på disse 16%. Har ikke noe case for den, sånn som han ligger nå. Protector, det vet vi jo grunnen, kom inn noen som skulle ha 1 million aksjer I går etter børs. Finner ikke noe sånn kjempe hittil. IDEX jo ferdig, fått inn penger da. Så det kan hende at det blir en spekulativ, men jeg så bare på lista jeg sa, kappa til 59 millioner.
Så det gjør den jo litt mer uinteressant, i hvert fall for større investorer. Det er ikke så veldig mye som rører seg. Jo, vi har Link i dag, som vi var innom her forrige dagen, hvor vi anbefalte et kjøp hvis han brøt gjennom og slutter gjennom 23,20. Kursmålet er 25,90. Det er tre meglerselskaper som i de siste som har oppgradert i august, som ligger opp nå mot 7-28 kroner oppe i leia der, slik at det bør være rom for at den kan gå mot 24,5-25, eventuelt kursmål da på 25,90. Det som har vært egentlig litt utfordringen er at den har gått 1 krona, så har det kommet en kjempe, eller ikke kjempe da, men en større ubehagelig korrigering tilbake som har vært liksom med greie prosenter på, og det har han gjort nå denne gangen, og denne gangen her også gjorde han det, så får vi se hva han gjør nå. Jeg ser litt annerledes mønster, men i og med at han har gått sidelengs i 4 dager i dette området, det gjør han litt mer interessant, og jeg tror at dette bruddet kan være mer fundert enn de foregående, som hvor han har gått fra 19 til 22, det er bra med prosenter, og den andre gangen så gikk han rundt 20,5 til 23,20, så det har vært litt mer prosenter på de foregående, og så har han gått litt sidelengs, som kan ha fått ut noen av disse korte investorene som har sørget for denne lille dippen. Men ukesartet, jeg synes det ser veldig bra ut, og slutter den sånn som man gjør nå, så anbefaler jeg et kortsiktig kjøp av Link Mobility. Men som alltid, du bestemmer. Dette her er ikke et råd om aksjekjøp. Det er vi driver med teknisk aksjeanalyse her, og vi trener. Nei, skal vi se om jeg har noe annet å trekke frem ut av hatten i dag. Ja, vi har NTI, Norsk Titanium, som rører litt på seg i dag. Sier ikke, det er ikke noen fundamentale signaler som kicker inn her, som understøtter den oppgangen. Så jeg ser for meg at dette her er bare en kortsiktig rekyl som vil bli raskt stoppet eller løpe tom for momentum og kjøpsargumenter, hvor høyere opp han kommer, og mer trenger vi av positive fundamentale signaler og argumenter for å fortsatt kjøpe. Nå ligger 50 dager som overliggende motstand rundt 280. Det har vært en ubalanse i aksjen, og selv om det har kommet ut noen her nede, så antar jeg at de overliggende motstandsbeltene er faktisk gyldige, og at de kan stoppe en aksje. Så jeg ser ikke hvorfor den her nå skal gå opp i 3,5 eller opp mot den forrige toppen 4. Jeg har ikke nok til å underbygge en slik utvikling i det korte perspektivet. Så jeg velger å avstå, selv om jeg ser at han går i et kjøp her på 2,35. Jeg har ikke noe, kursmålet er 4,45. Jeg ser ikke sett på det som noe særlig reelt i den runden her. Men vi har gått sidelengs, så den kan få bein å gå på opp mot 2,80. Best case 3,05 nivå, som er volumvektavsnitt. Men volumen var på 5 millioner mot 7,6, så det er ikke det helt voldsomste volumet heller, og nå er klokka 2:10. Så jeg avstår foreløpig i dag når det gjelder den. Lenger ned på lista jeg kommer, mindre volum blir det, mindre pålitelige signaler har vi også. Det er også et argument for NTI, det er lave volumer, og det vil si at vi da har ikke noe sånn særlig conviction for å ta de. Så da har vi vært gjennom det som har volym i dag, så da takker jeg for meg, og så se om det er noe som endrer seg i morgen.